Europris leverer varene, skulle det være. Nordic Mining vil hente penger til Engebø-prosjektet, og Telenor lover å øke utbyttene videre. Det er torsdag 2. februar. Velkommen til Børsmorgen. En riktig god morgen alle sammen, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Lorentzen, og med meg har jeg aksjekommentator Carl Johan Molnes. En pakket nyhetsdag i dag. Vi skal fordøye rentemøtet som altså var i USA i går kveld, sammen med sjefstrateg Anders Johansen i Danske Bank hvert øyeblikk. Det er jo en rekke kvartalsrapporter som deiser inn i innboksene i dag, fra selskaper som Telenor, Arctic Times, Borregaard, Europris, Skandia Green Power, Sparebanken Nest, Stolt-Nielsen, Euronav og flere. Og så har vi da de tre store A-ene i USA som kommer senere i dag. Alphabet, Amazon og Apple. Vi skal snakke også mer om Wall Street og Fed-møte straks. Altså, der får vi si på Wall Street suste jo markedet oppover etter rentedommen i går. Vi så Nasdaq lede an med en oppgang på et par prosent. I Asia har vi også sett stort sett at indeksen har tikket oppover og fulgt med den gode stemningen på Wall Street i går. Her hjemme endte vi jo opp nesten prosenten i går, 0,95. Og både DNB Markets og Nordnet venter en oppgang på rundt 0,23% fra start i dag. Oljeprisen ligger, i hvert fall hvis vi ser på nordsjøoljen, da, på 83 dollar fatet, så vidt litt i pluss. Den amerikanske lettoljen noe ned til 76,70. SSB er ute med tall for lønnsveksten i fjor. 4,6% endte den på. Det er det høyeste siden 2008. Men det hjelper kanskje ikke så mye når konsumprisindeksen steg 5,8% her i landet i fjor. Så noen real lønnsvekst ble det jo ikke, ifølge SSB, så er det i oljebransjen at lønningene steg mest, mye takket være bonuser. Og så har vi også fått en melding fra fornybarselskapet Scatec, som selger en solpark som heter Upington i Sør-Afrika for 569 millioner kroner. Og så er det en god del emisjonsnyheter, for som ventet, og som vi tidligere har snakket om her i Børsmorgen, så er det da en emisjon på vei i Nordic Mining. I morges kom også meldingen om at de vil hente inn 66 millioner dollar, rundt av 650 millioner norske kroner i en rettet emisjon. Konsernsjef Ivar Fossum sier i en uttalelse at vi skal fullfinansiere Engebø-prosjektet, som blir den første nye mineralprodusenten i Norge på nær 40 år. Interessen fra nasjonale og internasjonale investorer virker å være god. Sitat slutt. Nordic Mining har jo allerede sikret finansiering på totalt 211 millioner dollar, og kaller altså inn til ekstraordinær generalforsamling den 28. februar. Tidligere i år og de siste månedene, får jeg si, så har vi jo fått en rekke nyheter om leverandørvalg og også kontrakter, langsiktige kontrakter som de har inngått da for å sikre offtake fra Engebø-gruven. Northern Drilling varslet i går at de ville hente 10 millioner dollar, og det fikk de inn. Jons Fredriksen Semin Holding er med for sin relative eierandel på snaue 41%, og emisjonen ble fylt av på 31 kroner aksjen, en krone under sluttkursen i går, og pengene skal primært brukes på å dekke juridiske kostnader knyttet til krav da i kjølvannet av termineringen av videresalgskontrakter på to boreskip, opplyser rigselskapet. Da, Karl Johan, skal vi begynne med et par av kvartalsrapportene som er kommet, som kanskje er aller mest interessante i dag. Skal vi begynne med Europris, hvor får vi si både salget og utbytten er på vei oppover? Ja, nei, de har kommet med gode tall. De sier so far so good. Det er 2,5% over forventet på inntekter, og EBITDA på 760 millioner mot forventet 703. Da. Overskudd 440 millioner, men det er ned da, fra 510 millioner. Alle har også merket til at de sier at bruttomargin falt fra 50 til 45,5 på grunn av økte shippingkostnader. Og ja, det er jo noe som da, her ligger altså et potensielt av 4% forbedring da i shippingkostnader, fordi raten har jo kommet ned, containerraten har jo kommet ned, så det ville man merke senere da. Da var det jo en interessant tvist, for jeg husker fra fjor høst, for da kom jo KID med resultatvarsel, men de var jo mye mer spot-eksponert. Europris har jo inngått mye lengre kontrakter på en del ting, men de, altså, uansett hvor lang kontrakt man har på et eller annet tidspunkt, så vil man jo rammes av endringer i prisnivåer. Ja, og så er det understatement of the year, da de skriver liksom godt posisjonert for å ta markedsandeler, og nå ser liksom Dagsrevyen stiller opp og dekker liksom prisen på Salo har gått opp med 50%, og altså de importerer jo varer som kaffe fra Sverige og litt kjeks fra Tyskland og sånn. Det er ting som flyr litt under radaren, og som ikke, der prisen ikke har blitt satt opp 1. februar. Så jeg tipper det blir ganske fullt i butikkene til Europris nå i nærmeste dagene for folk som leter etter tilbud. Ja da, det har jo gått, det har skjert mye vitser om hva en flaske Salo koster om dagen. Ja. Men altså, det øker utbytte, også ekstraordinært utbytte.
ja. For å reflektere den sterke perioden etter pandemien? Ja, men det har de hatt lenge. De har hatt liksom korona, spesielle utbytter. De har hatt dette ved tredje, da. Og alle er forskjellige, ett på 50 år. Og ja. Ja, for nå var det, de økte ordinære fra 2,50 til 2,75, og så slenger de på en krone ekstra utbytte. Ja, men dette er tredje gangen jeg har ekstra utbytte i forbindelse med pandemien. Men, ja. Første gang det er på 1 krone nå. Og utsikten her, Espen Eldal og teamet i Europris snakker om at husholdningenes finanser i Norge er mer utfordrende med økende altså renter og økende priser på mat, energi og andre varer. Ja, det er klart nå. Private forbruk har holdt seg noenlunde vel i 2022, ja. Vi har jo hatt en... Norge lever jo liksom en sånn... Vi snakker liksom om at de også ser muligheter tross alt i et utfordrende marked for forbrukeren. Det har jo vært en sånn tendens i Norge at du får en del store regninger i januar, da. Og det er jo da du merker ting også. Men det er jo sånn... Folk har jo... De store organisasjonene har sikkert skjønt det, at det er jo da nordmenn bruker minst penger. Det er da man kanskje kan sende de store regningene. Men det, når renteutgiften dine dobler seg, og strømregningene dine dobler seg, så blir det mindre penger til andre ting. Så er spørsmålet da, hvor langt inne i løken er Europris? Merker de dette her overhodet? Kaffe skal jo folk ha, og det er de store på. Så... Jeg drikker kaffe med nå, jeg. Ja. Jeg vet ikke om den er fra Europris eller ikke, men det vet man aldri. Jeg vet ikke hva Trygve fyller maskinen her med. Ja. Men nej alltså så får vi se då, det är alltid viktigt för Europris att träffa på varumixen. Det har vi ju sett för med påskekampanjer, julekampanjer, sommarkampanjer. Ja. Ja. Men det intressanta är också att hvis du ser på analytikerna så är det 3 köp och 7 hold, så folk har liksom det är försiktig positionering här då, och alla är ju skeptiska till varuhandel. Och har tagit ner, men det är inte många salgsanbefalinger, så detta här är kanske den aktien som av handelsaktierna som är minst exponerad föreløpig i alla fall. Ja. Europris starter opp 4,4% på Oslo Børs i de første 3 minuttene av handelen. En annen aksje som starter opp nesten, får vi si, 4%, 3,5% er Telenor, som jeg jo har fulgt lenge. Jeg var egentlig ganske spent på hva de kom til å komme med, fordi at vi har sett konkurrenten Telia tatt tap på nesten 20 milliarder kroner, hvor de skriver ned masse eiendeler som følger økte renter og kapitalkostnader. De måtte kutte guidingen i fjor høst, som de fikk en kjempesmell på børsen for. Telenor har ikke endret guidingen i fjor, og Telia skal også nedbemanne med 1500. Leser kvartalsrapporten fra Sigve Brekke og Co. Ingen varsel om noen nedbemanninger, virker det som. De skriver jo ikke noen store nedskrivninger, og jammen med så beholder de guidingen de også. Ingen endringer der. Ja, men de har vel allerede tatt ned... Selv om de fikk en energiregning som økte med 1 milliard kroner i fjor. Men Telenor har vel tatt ned bemanninger jevnt og trutt. Det er jo mye dyrere å ha ansatt folk i Norge, ikke sant, enn i Sverige. Så... Det kom et varsel på 400 i Norge, ja, men altså, ja. Det er ikke noe sånn konsern... Jeg tenkte kanskje vi får se en sånn stor konsern nedjustering i Telenor også, ja. Men det virker ikke som kommer. Nei, det er forbausende. Hvor godt man treffer bestemat med en så stor butikk, liksom, når du det er liksom, inntektene ender på 25 milliarder, 25,4 i fjor, så var det 24,9, og EBITDA på 10,1, og venta 9,8, og utbytte på 9,40. Ja, de øker med 10 øre etter 9,40 utbytte. Dette er vel omtrent så stabilt som det er mulig å drive en butikk som dette, så stor butikk som dette er, så ingen overraskelse. Det er 10 kjøp, det er 9 hold og 4 salgsanbefalinger, så relativt balansert, men aksjen er jo opp da, med 13,5% på relativt kort tid, så det er jo noen som har posisjonert seg her defensivt og sett at dette her, at den har falt for mye da. Ja, nå ligger den jo på en 107,50, men ja. Den har jo falt under 100-lappen, og det var vel litt sånn symbolsk surt for Telenor. Ja. Ja. Men det er klart, nå har de også solgt 30% av fiberselskapet og fått 10,8 milliarder på det, og de gir en verdi på det på 36 milliarder kroner, så ja. Det skjer ting. Vi skal bort og snakke med nye infrastrukturgeneralen Annike Hiland etterpå, høre om hun har noen flere dealer på gang med, enten det er KKR som de gjorde med fiber og Oslo Pensjonsforsikring eller andre, men det skal de jo, overskuddspengene derfra skal de jo bruke på å kjøpe tilbake egne aksjer, ja. Har de sagt. Ja. Så blir det kanskje mer utbytter hvis de gjør flere dealer på Tårn eller noe i andre land. Ja. Vi får se, som det heter. Så får vi også se. Nå er jo, de tok en kjempegevinst i fjerde kvartal på litt over 30 milliarder på fusjonen i Malaysia. Ja. Ja. Og lover fortsatt økte utbytter fremover også.
Nei, altså Telenor er eneste statlige telefonselskapet som har klart å skape stor mobiltelefonvirksomhet i utlandet og tjent masse penger på det. Det er ingen annen som har klart. Så all ære for alle de pionerene som gjorde dette tidlig og var inne. De har ikke fått mye ære for det, men det alle andre holdt på å slåss og betalte 4, 5 og 6 milliarder for sånn 3G-lisenser. Så drev de og krøp rundt og monterte basestasjoner for i Østeuropa og i Pakistan og Bangladesh og ja, de var veldig tidlig ute i emerging markets og har jo fått en veldig god lønnsomhet på dette over tid. Og selv om India er en katastrofe, det er jo alltid sånn at når det går veldig bra så går man alltid et steg for langt, og det viser seg det å gjøre forretninger i India er jo ikke så enkelt. Jeg har jo sett noe på Indias rikeste mann som fikk emisjonen sin torpedert og aksjen falt med 30% i går. Så. Adani-gruppen, ja, det er et helt, det tror jeg vi kan nesten vi en hel sending til en dag. Det ja. Er et slag i seg selv. Jeg merker meg også for øvrigt motsetning til Telia som sier sliter med å dekke da utbyttene sine med kontantstrømmen, så mener Telenor fortsatt at de skal klare det. Vi må komme oss over til Fed. Jeg tenkte bare kjapt, vi må også nevne Doff da, hvor det ser ut som det altså går mot en full konkurs. Kreditorene vil ikke nå gå gjennom på den dealen som de har som lå på, altså det har jo vært en stor saga her, hvor det aksjonæropprøret stemte ned planen, så endte de rekonstruksjon, men nå ser man ikke ut å ville få til det heller. Men, da tar de det konkurs, og så skal da, har de gått en avtale hvor kreditorene skal kjøpe da men det viktige er jo liksom mye ut og ta det på børs igjen en gang, så at ja, aksjonærene blir jo sittende med null der i stedet for å få noen prosent som ja, de kunne gjøre da. Men det er ikke sånn at de sitter med 3,75%? Får de ikke det? Eller? Ikke en full konkurs. Det er helt merkelig. Så det er litt vanskelig å forstå. Altså, du går og tar over et selskap, ja, du får tilbud om 4%, nei takk, jeg vil ikke ha 4%, ja, jeg vil heller ha 1%, og så vil jeg heller ikke 1%, jeg vil heller ha ingenting. Det er jo merkelige greier. Mm. Ja. Det er jo nihilisme på sitt verste slag. Ja. Oslo Børs opp 0,4% fra start. Vi skal ha en kort reklampause og er straks tilbake med Anders Johansen i Danske Bank. Hei! Endre her. Det er jeg som er endring. Jeg har hjulpet huleboende med flammen og globaliserte high-fiven. Men det å få norske bedrifter til å forstå effekten av å bruke skyen, det er noe av det vanskeligste jeg har vært med på. Silje da. En server i skyen er mye sikrere og alltid oppdatert. Som har startet denne fornektelsen til skyen, Jarle. Hei! Husk at med digitale utlegg så slipper du å ta vare på kvitteringene. Slipp permen, Rigmor! Lagring i skyen, så kan alle ha tilgang til dokumentene, uansett hvor de befinner seg. Ja, endring kan være skummel, men å bruke skyen gjør deg mer effektiv og bedriften mer lønnsom. Vi holder det i handen hele veien inn i mål. Velkommen tilbake. Federal Reserve i årsikten hevet altså som ventet rentenivået i USA i går. I fjor hadde vi jo først 4 hevinger på 0,75, så en heving på et halvt prosentpoeng til i desember, og nå altså opp 0,25 til et nytt rentebånd på mellom 4,5 og 4,75. Og de er ikke ferdige, sa Jerome Powell i går. Renteøkningen var enstemmig i komiteen, og den amerikanske sentralbanken har da det siste året økt rentenivået med 4,5 prosentpoeng samlet sett. Med oss nå har vi sjefstrateg i Danske Bank, Anders Johansen, med oss fra hovedkontoret i København. God morgen og velkommen. God morgen. Kanskje vi skal vi ta liksom litt av beslutningen først. Altså Jerome Powell sa de har fortsatt ikke sett den fulle effekten av innstrammingene de har gjort. Han sier det er mer å gjøre, passende med flere økninger, og at balansen i Federal Reserve den skal videre ned. Og at de ser at veksten er på vei ned i USA, samtidig som arbeidsmarkedet fortsatt er ganske stramt. Ja, det skriftlige som de kom med før, eller klokken 8 da, før presskonferansen, var jo egentlig akkurat som forventet. Vi så at markedet knapt beveget seg noe særlig. Og de leverte jo også på dette, de skrev ongoing rate hikes, så de skulle fortsette å sette opp med 0,25 fremover, som var litt i den kalde haukete enden av skalaen av spekulasjonene på forhånd. Da. Men det var jo først når han begynte å prate at ting endret seg. Ja, for vi så jo, det ble ganske bra rally etter hvert. Vi så liksom Dow Jones endte liksom stabilt opp, men S&P 500 opp 1%, og Nasdaq med mange av de tunge tech-aksjene endte opp en 2% i går.
Ja, det var litt sånn som vi snakket om på forhånd, at det er veldig fokus på dette med financial conditions, altså hvordan rett og slett innstrammingen virker på det finansielle systemet. Da. Man får alltid spørsmål om det. I går så kom det som det første spørsmålet faktisk, helt etter hva vi hadde snakket om. Og det var jo egentlig litt sånn lissepassning. Hvis han ønsket å være veldig haukete og stramme inn overfor markedet, så kunne han brukt det og sagt at ja, det er en bekymring at vi ser at financial conditions er blitt såpass mye bedre. Det virker ikke helt som markedet har forstått hva vi mener, og så kunne han på en måte stramme til der. Han valgte jo ikke å gjøre det, og heller si at faktisk at financial conditions er blitt betydelig strammere over det siste året på grunn av at vi har satt opp rentene nå. Men det tok jo markedet som en tydelig tegn på at okay, de er ikke bekymret over at aksjemarkedet stiger. De ser ikke det som en risiko. Og så kom jo det andre store, det var jo det at han sa at nå er jo realrentene for første gang positive, fordi nå har de på en styringsrente på 4,5, og PCE, altså denne inflasjonstallet som de følger mest med på, er jo på 4,4 nå på kjerne for forrige måling. Og etter hvert som de venter at inflasjonen nå skal falle videre, sånn som han var ganske tydelig på, så utelukket han ikke at de, eller han sa det jo ikke, men han hintet om at de kunne da, etter hvert som inflasjonen falt, at de også kunne følge nedover med nominelle renter. Da. Og da, de to tingene til sammen gjorde jo egentlig at det ble fyr på bålet, og lange renter falt, og aksjesteg, som du sa, og spesielt da de mest rentefølsomme og Nasdaq opp rundt over 2%. Ja, for Karl-Han, vi har jo sett, altså, som Jerome for så vidt riktig påpeker, så er jo, det er jo strammere enn det var, men likevel så har vi jo sett liksom en del billån og bolån i USA blir litt billigere enn det de var på det høyeste i fjor høst. Tiåringen på statsrenter er liksom på 3-4, så vidt over 3-4 nå. Men, nei, de ser det var jo godt over det for ikke så lenge siden. De ser det at renteøkningen er nok til å klare å skape den nedgangen som de ønsker. Selv om de ikke ønsker nedgangskonjunktur, så er det der vi er på vei. Da. Og nå kom det også tall i går på at construction spending i USA falt i desember. Og en ting, jeg bodde i USA i 11 år, og en ting som jeg synes var så veldig rart, det var liksom at man ikke justerte for liksom, det var, noen vintre kunne være utrolig milde, som var veldig positive for construction spending, mens andre var utrolig kalde. For det ligger jo veldig åpent til, det er ikke sånn som i Norden, at det ligger noe vann som sperrer, kulden kommer ned. Vi har hatt enorm kulde, og det slår jo ut på construction spending, og det er akkurat det de vil ta ned. Så de ser jo at det lunta er på vei og brenner godt, og dette smeller, og folk tar ned antall arbeidstimer, det kom masse statistikk på det også i går, så han er helt rolig på at de har gjort nok skade til å skape den nedgangskonjunkturen som er på vei å komme, og det er bare et tidsspørsmål, for den slår ut. Og aksjemarkedet, det er for financial conditions, det får leve sitt liv akkurat i dag, for det er jo helt tydelig at han er jo ikke ærlig når han sier at financial conditions ikke har blitt bedre, for det er to indekser, det er både Goldman Sachs og Bloomberg på financial conditions. Bloomberg sin er likevektet, Goldman har en vekting som jeg ikke vet hva den er, men begge viser jo at financial conditions har ikke vært bedre på ett år. Så, men det ignorerer han, og sier bare at det er, han sier at det har blitt verre, men det er ikke sant. Anders, et sånt aspekt jeg synes er litt interessant, er jo den der, må arbeidsmarkedet, altså må ledigheten mye opp, og ting blir mye verre før man klarer å få inflasjonen ned. Nå kommer jo det tal på hvor mange ledige stillinger det er i USA, som viste en fortsatt vekst til, hva var det, over 10 millioner, eller ja, nesten 11 til og med i går. Samtidig så sto han jo påpekt at vi ser fremdrift i fall i liksom inflasjonen uten en foreløpig stor svekkelse av arbeidsmarkedet. Er det mer PR enn hva han faktisk tror kommer til å skje, tror du? Ja, veldig, veldig usikker. Litt som Karl Johan sa, da, så er det jo, kom det jo også tall i går på ISM, ikke sant, som viste, det er jo sånn innkjøpssjefsindeks, men den viste jo også kraftig, eller viderefall, og new orders var jo enda lavere. Det jeg er litt spent på er jo, i morgen så kommer jo non-farm payrolls, og den har jo vært veldig sterk, den har jo ikke vist noe svakhet, eller den er litt lavere, men fortsatt over de egentlig 100 000 som kreves for at det skal være likevekt i arbeidsmarkedet. Men jeg mistenker at han vet hva det tallet er, fordi det kom en revisjon på 2022-tallene her for et par uker siden. Og jeg vet ikke hvordan de kommer til å gjøre det, hvordan det på en måte sniker seg ut og bare revideres uten at det kommer noen ytterligere kommentarer på det. Men jeg mistenker at arbeidsledighetstallet kommer til å stige en del i morgen da, som følge av de revideringene. Og at de ser at det er tegn til at arbeidsmarkedet ikke er så sterkt som en del
tall. Det er i hvert fall store sprik, da, og det er jo også to forskjellige undersøkelser som kommer i forbindelse med denne non-farm payrolls. Den ene som spør bedriftene viser at det er veldig sterk vekst. Den som spør husholdningen viser at det har ikke vært vekst i antall sysselsatte siden mars i fjor, altså nesten da 12 måneder. Og grunnen er jo at det er stadigvæk flere som tar flere stillinger, som er den ene faktoren. Og den andre er det at der, i denne som spør bedrifter, så gjør de også en rekke antagelser hvor mange bedrifter som har blitt nye, og hvor mange som har forsvunnet. Og det er der den store revideringen kom da fra 2022, fra andre kvartal, som sa at det var faktisk ikke generert 1 million nye jobber i løpet av andre kvartal i 2022. Det var forsvunnet nesten 300 000. Da. Så en stor endring der på en del rekke jobber som aldri ble skapt. Så jeg tror kanskje han vet litt mer, og sånn sett virker veldig avslappet. Da, fordi han, som Karl-Johan sier, lunten brenner, og det ser de. Og de lar ting bare en liten stund til. Ja, nå er det ventet non-farm på 187.000 omtrent, da, under, det endte jo på 23. desember. Men jeg merkte meg jo ADP-tallene for privatsektor som kom her i går, endte jo på 106.000 under langt, under ventet som var på sånn 180-190, ja. Men sjeføkonomen i ADP påpekte at det var jo en liksom, flom i California og dårlig vær i Pacific Northwest som gjorde at jobbtallene ble dårligere enn man trodde. Ja, alt dette er veldig lave tall, så du får enorm støy i det. Så... I det, ja. Anders, jeg tenkte å høre med deg. Nå er det også rentemøte i eurozonen i dag. Vi fikk jo tall tidligere i uken på inflasjonen i eurozonen som falt ned for tredje måned på rad. Endte på 8,5 i januar, ned fra 9,2 i desember. Fortsatt høyt. Hva kan vi vente fra Christine Lagarde i dag? Er det bare full dobbelt eller trippel heving, tror du? Nei, vi tror på en dobbeltheving, vi tror på noen trippelheving. De endte jo på det forrige gang også. Det som var det spennende på desembermøtet var jo at det var første gang Lagarde virkelig tok i litt. Da. At hun sa at vi må ha renten høyere lenger. Og markedet reagerte jo voldsomt på det faktisk da hun gjorde det. Og vi venter vel kanskje at hun benytter anledningen nå til å stramme til litt ytterligere, mens... europeisk økonomi klarer seg jo overraskende bra, veldig mye bedre enn hva man fryktet for noen måneder siden, sånn at tankene der er at hun fortsetter å være mye mer haukete da enn det Powell var i går, fordi USA ligger jo en del lenger frem i syklen her, og ECB må nok en del høyere da, så vi venter at de setter opp en 0,5 denne gangen, og faktisk også 0,5 på neste møte da. Ja. Og jeg vet ikke, USA, jeg må bare til slutt spørre, Jerome ble jo selvfølgelig spurt om veien videre, om det da blir mars og dette vårmøtet som er vel i mai, om det blir da to økninger på en kvart hver videre. Da viste han bare pent til forrige dotplot som rentemannen kalles der borte, og sa at det kommer nye prognoser på rentemøtet i mars. Ja, men vi tror de kommer til å sette opp to ganger til, 0,25 begge de to gangene, og det var vel også litt det de siktet til ved å skrive ongoing da, som var det vi snakket om i begynnelsen her, men ja, det blir spennende å se hvor fort aktiviteten faller da. Vi venter jo ikke at Norges Bank setter opp noe mer, rett og slett fordi vi ser at de renteøkningene som kom i fjor, de begynner å få god effekt i Norge da, og det vet vi de kommer til å få i USA også, det tar bare denne usedvanlige laggen som er 12 måneder, som er utrolig lenge å vente for et aksjemarked, så det skjer mye i mellomtiden. Så får vi se om det blir rentekutt før jul eller ikke. Anders Johansen med oss fra København. Tusen takk skal du ha. Jeg må innom før vi går til reklame, bare Horisont Energi, hvor det har kommet nyheter for så vidt både i går, men også på morgenkvisten. Horisont Energi hadde jo en katastrofal utvikling på Oslo Børs i går. Aksjen endte ned snaue 55%, altså mer enn en halvering på en dag, etter da nyheten om at Equinor og Vår Energi takker for seg i Barents Blue-prosjektet i Finnmark. Siste året er aksjen ned 80%. Den endte i går på 17,30 kroner, og i går kveld kom det da en flaggemelding om at Øystein Strauss Petalen via da Ferncliff har gått ut da med nesten 286 000 aksjer og sitter igjen med 836. Han solgte da for 18,52. Privat så har Spitalen også solgt alle sine litt over 14 000 aksjer til 19,32 kroner. Og på morgenkvisten i dag så kom også meldingen om at han går ut av Horisont-styret med umiddelbar virkning. Vi ser at aksjen nå er ned 2,7% til i dag. Og
like før børsslutt i går så kom det også en melding fra Horisont Energi selv. De kaller nemlig da inn til en selskapsoppdatering i dag klokken 12 norsk tid, hvor selskapet skriver at de vil gi en oppdatering av etter annonseringen av samarbeidsavtalen med Equinor og Vår Energi har utløpt, og at de inngått en ny en med den spanske ammoniakspesialisten Fertiberia, og den skal da holdes av gründer og administrerende direktør Bjørgulf Auklisæter Eidesen selv. Barents Blue-prosjektet går ut på å ta naturgass fra Barentshavet, da gjør det om til ammoniak og lagre CO2-en for å få dette til å bli utslippsfritt. Equinor har ikke gitt noen grunn til at de er ute, men skriver da i meldingen sin at de er fortsatt åpne for å sende gass fra sitt LNG-anlegg på Melkøya over til Horisont. Hvis vi derimot ser på situasjonen for Vår Energi, så kan det være noen ting som forklarer hvorfor de trekker seg. Nemlig at Barents Blue kan ha blitt for lite. Vår Energi sitter nemlig på flere gassfunn, inkludert Alke, Lupa og Goliat i Barentshavet. Per i dag så er det kun oljeeksport fra Goliat, men gassen de sitter på, den må ut på en eller annen måte. Konserndirektør Atle Reinseth i Vår Energi uttalte i en melding fra oljeselskapet i går at, citat, en utvikling av gassressursene vil kreve en eksportløsning med større kapasitet enn det vi ser som realistisk innenfor rammen av Barents Blue-prosjektet, citat slutt. Og så får vi også si, Vår Energi tenker også i litt større baner, for de skriver at de jobber videre med alternativer som ikke bare kan ta unna deres egne gassfunn, men også sikre en større områdeløsning. Så da får vi se om det er starten på en større gassregion i Barentshavet. Tiden vil vise. Vi er straks tilbake rett etter dette. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, naturligvis. Og så er det det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lagrer store flasker bedre enn små flasker. Feile? Ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Velkommen tilbake. Vi må kjapt innom noen flere som har kommet med kvartalstall i dag. Telenor går som en kule, opp 5,7% på sin rapport. Europris har falt litt tilbake, fortsatt da opp, men ikke da mer enn 1,4%. Stolt-Nielsen ned litt over 3% på deres tall. De rapporterer om inntekter på 732,5 millioner dollar i fjerde kvartal, ned fra en omsetning på 744 da i kvartalet før i tredje kvartal. Nettoresultatet økte til 95,3 fra nesten 75 millioner dollar. Karl Johan, vi må også snakke om REC, som får vi si, suste opp i går. Ja. Noe helt vanvittig. Ja, både den og Meta gikk som noen kuler i går. Og det ja, vi skal komme til Meta, men ja, altså 25,1% på REC. Ganske saftige greier, altså. Ja, gått glipp av Bear Market Rally, og så kom da den nyheten om at det er liv. Han var, har ikke sovnet helt ved rattet, og her kan det bli en avtale. Men den skal jo ikke signeres da før etter at REC Silicon har kommet med sine kvartalsresultater om tre uker. Nei. Og de sier om et par måneder, da rekker du også å komme forbi obligasjonsforfallet da, rett etter påske på det 110 millioner dollars lånet til 11,5%. Ja, for det forfallet 13. april, ja, og jeg har fortsatt ikke hørt noe fra selskapet rundt det. Det betyr jo at det må jo være på plass før påske, for vi alle vet jo at corporate finance-avdelinger i norske banker har jo to ukers påskeferie. Det skjer jo ikke noen dealer i påske. Så noe må annonseres innen mars? Ja, det må skje fort, og det håper jeg de vet, altså, for vi må ikke komme sånn og tro at det ikke er det er ferie i Norge i påske. Det er på dealer. Jeg satt og så litt på bare statistikken, og den var jo lenge den mest omsatte aksjen på Oslo Børs i går, så kom Equinor til slutt og suste inn og tok førsteplassen, men likevel 791 millioner. Det setter ikke noen rekord, men jeg bare så, for det, de har hatt høyere omsetning masse ganger før det. Men likevel, altså dette oppgangen i går, niende høyeste oppgangen på en enkeltdag i REC sin historie. Vi må tilbake til, altså det var høsten, 13. oktober 20 var det jeg fant, da steg de nesten 65% på nyheten om samarbeid med Violet Power og Group 14 om å bygge opp verdikjede for elektrifisering i USA. Det har alltid vært en populær trading-aksje. Ja. Det er veldig spennende, og jeg vet aldri hva som skjer i morgen. Så det er, det venter vi jo både fortsatt på da, at ting faktisk skal skje der. Det har jo vært mye tro, håp og kjærlighet i markedet, virker det som, etter disse meldingene. Ja.
Jeg reiste rundt i, med amerikanske investorer i 10 år, besøkte toppledere og tauet rundt med dem både her i Europa og spesielt i Norden, men også med nordiske ledere som var i USA. Da. Og da har man jo møte på forhånd om hva man forventer man skal ha et møte, og så har man møte der som megler da sitter helt stille, og så snakker man da i ettertid om hva som skjer. Den situasjonen med REC Silicon, der du har et så stort obligasjonsforfall som kommer i 2 måneder, og selskapet ikke har sagt noe om det, det er veldig alvorlig. Det er ikke normalt. Så, og det er jo bare å se på koreansk businesskultur, der alle de 9 styreformen, topplederne, ble jo i den fengselsstraffen for å bestukke presidenten. Og det er en helt annen kultur, og det tror jeg vi må ta litt innover oss, at det de gjør det de kan for å skvise alle underleverandører, og REC Silicon er ferdig med å bli en underleverandør av Hanwha. Og det, da gjelder det å selge seg dyrest mulig, og makspris, det er jo, selv ikke på strøm i Norge, der at det har vært 1000 gode grunner for å innføre makspris, så har det ikke blitt innfritt makspris. Så hvis da REC Silicons aksjonærer aksepterer det, så er det liksom det merkeligste som skjer. Altså, fordi at det er jo hele poenget med å eie denne lille fabrikken da, som er 0,3% av tilbudssiden, er jo hvis Kina faller ut, som er liksom 98% av markedet, og det er klart det er kanskje dobbelt så dyrt å produsere i USA, og da du får ikke levert så mye av dette, men det trenger du heller ikke, fordi at det er så knøttliten andel av tilbudssiden. Da. Det er en veldig spesiell situasjon, men det går ikke an å sammenligne med noe annet, fordi hvert enkelt marked må analyseres for seg, og her har du en situasjon hvor det er et stort obligasjonsforfall, og hovedeieren kan sannsynligvis ikke ta mer enn 1/3 av det lånet, for det vil, da vil du risikere å ende opp med å måtte, ved en konvertering da, og måtte legge en bud på selskapet. Og det virker ikke være interessert i. De leter etter billig kapital for å finansiere dette, i alle fall 1 år til USA avklarer sin tollpolitikk med sol. Men det er nesten utenkelig at det blir innført barriere, for det er det samme som å legge ned solindustrien i USA. Det går ikke. Vi holder etter med den. Vi skal komme til Meta, men jeg må bare innom et par andre kvartalsrapporter som driver litt aksjer i dag. Sparebanken Vest opp litt over prosenten på tallene sine. Banken fikk et resultat før skatt på 840 millioner kroner. 40 millioner ned fra samme kvartal året før. Nettorenteinntekter økte fra nesten 900 til nesten 1,2 milliarder kroner. Det blir et styre, eller det er foreslått et utbytte på 5,50 per egen kapitalbevis. Og så er det Borregaard da. Borregaard stiger nesten 6,5% på deres tall, omsatte for 1,7 milliarder kroner i fjerde kvartal, opp fra nesten 1,5 samme periode året før. Resultat for skatt hoppet også fra 130 til 210 millioner. Styret foreslår et utbytte på 3,25 mot da 5 kroner som ble utbetalt da i fjor våres. Karl Johan, Meta, som veldig mange venter spent på etter Snapchat-talene i går, og før da Amazon og Alphabet og Apple kommer i dag. Overrasket litt positivt. Aksjen suste jo opp 17%, eller hva det var i etterhandelen i går. Ja, det var på conference callen det kom fram at de hadde kuttet betydelig på kapitalforbruket da, på Metaverse som Zuckerberg har satset på. Altså, han har liksom skalert ned det, da, og det er altså, de produserer jo ganske høy fri kontantstrøm, og det var rekordtall også på subscribers, så 2 milliarder, ikke subscribers, men antall brukere da, ja. 2 milliarder. Så Meta har jo en, det er ikke noen vekst lenger, men det er jo likevel en stor butikk, og litt tidlig å telle de down and out hvis de bare liksom går sideveis da. Så, men det, og det ser jo Zuckerberg, han prøver jo da å skape inn i fremtidens business da, og det er jo assosiert med artificial intelligence og metaverse og ja, altså det er store tall. Jeg tenkte, altså de øker jo tilbakekjøpene av egne aksjer for så vidt da, fra snaue 28 til nå 40 milliarder dollar i året vi er inne i nå. Ja. Og, så det er jo hyggelig for de som har vært med på nedturen som har vært i den aksjen tidligere. Nå så dette Meta Reality Labs, hvor dette metaverset ligger, tapte altså 4,3 milliarder dollar i fjerde kvartal, 13,7 i 2022. De regner med at tapene blir større i år. Ja. Da må man jo håpe at der ute i fremtiden er det en eller annen stor gevinst med virtuelle virkeligheter, holdt jeg på å si. Ja, nei, det er jo noen voldsomme summer. Han vet jo det at alle selskaper blir jo disrupted, ikke sant? Så
Så da er det bedre å prøve å disrupte seg selv eller å sitte og vente på at du blir borte. Ja. Han gjør jo et forsøk da. Og nå vet ikke jeg, jeg hørte en god beskrivelse da, på liksom artificial intelligence. Det var en som beskrev det som innføring av refrigeration, altså kjøleskapet. Da. Men det var ikke de som lagde kjøleskapet som ble rike, eller teknologien. Det var Coca-Cola som ble rik på dette. Så det handler om å finne ut liksom, den som finner en måte å bruke artificial intelligence på, med best mulig måte, og tilføre det noe annet, og bruke det litt mer sånn enn bare liksom å ha den raskeste måten å analysere internett, for alle har jo det samme internettet, om det du finner, sitter med den samme massen, liksom, hvem er det som besvarer eksamens, besvarer sin best ut fra en kjent informasjonsmasse, det er ikke det som avgjør dette her, du må tilføre det noe nytt, og lage nye produkter ut av det, som vi ikke har. Og så fant jeg noen tall, så hvis man ikke helt forstår hvorfor Silicon Valley driver og nedbemanner, så er jo Meta et fascinerende på en måte case da. Altså, kostnaden deres økte i fjerde kvartal 22% fra et år til et annet. Det liksom endte på nesten 88 milliarder dollar for hele 2022, driftskostnadene. Nå guider de da for neste år. Selv med en stor nedbemanning på 11 000 ansatte som ble annonsert i fjor, så guider de fortsatt for da 89-95, så kostnadene øker fortsatt kraftig, men det er ned fra 94-100 som de guidet med tidligere. Ja. Men dette er jo et børsnotert selskap. Her ser vi jo hva som skjer fra kvartal til kvartal. Hvis du går inn og studerer i ventureindustrien, der det er investeringer i private selskap, så estimerer man det at det er det som normalt sett vil ha tatt 3 år da, ved å rydde opp i alle investeringer vi har gjort, 3 kvartal, du får liksom på børsen, så får ikke du lov til å holde på så veldig lenge og surre rundt. Han sa det at det kommer til å ta 3 år å rydde opp i alle private equity-investeringer, for alle vet at det er bare 10% av disse her som blir suksess, og 90%, der bare surrer man rundt, og så er ikke man villig til å ta en sånn down-round og hente inn kapital til lavere pris, og det medfører seipining da. Så det er mye folk som kan frigjøres der borte som har det man kaller bullshit jobs. Det er antall ansatte 86.500 ved årsskiftet, opp 20%, og så kutter de da 13 som netto, så er de fortsatt i pluss. Vi får ta det. Takk skal du ha, Karl Johan. Det blir masse mer for Wall Street senere i kveld, altså. De tre andre kommer, Alphabet, Amazon og Apple. Og så får jeg altså ta med ABG Sundal Collier, gjør noen grep i sjømatsektoren. Kursmålet på SalMar øker de fra 4,21 til 5,13. Lerøy tar de og ekker opp fra 63 til 72. Kjøpsanbefalingene gjentas, samtidig som ingrederer de anbefalingen på Bakkafrost til hold uendret kursmål på 6,71. Hovedindeksen på Oslo Børs opp 0,3% fra start. Det ser ut at Telenor får en av sine beste børsdager på lenge, opp 6% nå fra børsstarten i dag. Europris opp snaue 2%. Vi ser Horisont sliter fortsatt med en svak nedgang i dag, likevel la ned over 50% i går. Rekk og Stolt-Nielsen er begge ned rundt et par prosent begge to. Borregaard ser også ut til å ha en skikkelig kanondag i dag. Og det var børsmålen for denne torsdag 2. februar. Husk å få med økonominyhetene 14.30. En sending du ikke vil gå glipp av, for vi skal både snakke med finansdirektøren i Telenor og deres nye sjef for infrastruktur, altså, som har fått i oppgave å realisere noen milliarder fremover. Og så kommer sjefen i PGS hit i studio. Før den tid så får du siste nytt på FA1 og gjennom hele dagen. Ha en riktig god børsdag alle sammen. Takk for nå.